Og vi runder på om Ankjev. Stemmer. Fra 24 Fitness. Yes. Vant klassen din? Yes, det gjorde jeg, vet du. Hvilken høydeklasse det? Minus 173. Minus 173? Ja. Yeah. Hvor mange ganger har du vunnet den nå? Jeg har vunnet NM to ganger nå. Det blir min andre gang i år. Som jeg sa til deg, jeg ser du har lagt på deg bra med muskler siden siste gang. Ja, jeg har jobbet veldig mye med svagpunktene mine, og så jeg fokuserer veldig mye på skulder, bakside skulder, rygg. Og ja, det var det som var min svagpunkt fra sist. Ja, jeg så veldig bra ut nå, og den midja di er jo bare helt den, bra. Den la jeg den være, så den skal ikke jeg gjøre mer. Nei, ikke sant. Og legger da, har du begynt å trene legger noe? Hva sa du? Leggerne, du trener du dem, eller? Nei, de bare er der. De bare er der samme i magen. Jeg bare lar dem være der litt. Ja, fy faen. Det er fortsatt Roger som er coachen din, eller? Nei, jeg har gjort litt selv i halvveis, og så har jeg fått litt hjelp av Tommy de siste ukene. Ok. Så tenkte jeg bare prøve litt selv også. Ja, det ser ut som det funker bra. Ja, det tester ut litt selv og fått prøvd litt og blitt bedre kjent med kroppen selv. Og, ja. Så det var veldig bra. Gjort noe annerledes denne gangen mot forrige gang? Ikke så veldig mye, bortsett fra treningsøkta. Det jo... Jeg tar 5 set på alt, 3 oppvarming ganger med 15, og så har jeg bare kjørt de tyngste jeg klarer på 2 siste setene. Ok. Det var bare å varme opp skikkelig, og så full trøkk på de 2 siste. Ja. Og det kjentes veldig bra ut. Når begynte du dieten? Lenge siden, eller? Vet du hva, dame er gravid, så jeg fikk ikke lov av henne før for 12 uker siden. Ja. Så jeg gikk på et veldig hard diet i 12 uker. Ok, gått ned mye da, eller? Faktisk, jeg har gått opp mens jeg var på diet. Du har gått opp? Jeg har gått opp, ja. Altså, før jeg startet med diet så var jeg 77 kilo. Mm. Så har jeg gått på diet i 12 uker, og veide meg i går i dag tidlig før scene. Ja. 78 kilo morgenvekk på tom mage, og jeg var helt tørr. Ja, du har hatt den optimale oppkjøringen da, med andre ord. Ja, det er... Det er jo sånn det skal være. Ja, også har jeg gjort litt annerledes med cardio og sånn. Jeg har tatt 1 time cardio hver dag for å kunne spise mer. Ja, riktig, for, riktig. For jeg føler at det er ganske viktig med karbohydrater når man er på diet. Ja. Slik at man ikke blir for sliten. Nettopp, slik at man orker å trene. Ja, for å ha energi til å trene og bygge så mye som mulig. Ja. Så... Hvor høyt har du ligget på kaloriene da? Det har ikke telt engang. Jeg har bare tatt sånn cirka. Åja, yes. Ja, fy faen, så deilig da. Det er tatt sånn cirka hvor mye jeg trengte, og de dagene jeg har fri så bare kutter jeg carbs, for da skal ikke jeg bruke energi uansett. Bare prøve å holde balansen på det der. Ja. Du har vel også åpnet restaurant, har du ikke det? Jo, jeg har mamma åpnet restaurant, og så thai-massasje på Raufoss. Ja. Så det er der jeg fikk behandlinger på hvis jeg har skadet nakker og vondt rike. Altså, du har tatt mye der da, eller? Ja, jeg har vært der et par ganger. Ja. Og så har jeg en fin dame som driver og prepper maten i 12 uker for meg. Du har ikke laget maten selv engang? Ikke det hele tatt. Jeg har ikke... Vet du hvor bortskjemt du er, eller? Jeg har ikke kokt ris, jeg har ikke steg, kylling, kokt grønnsaker, pakket maten. De siste 3 ukene og peak week uka, da fikk jeg planen av Tommy, og så sendte jeg bare videre til dame. Kommer hjem fra jobb, da er alt maten klar. Ja, dog. Så den her fortjener hun egentlig. ja, egentlig. Du har bare stått der og posert litt. Ja, så hun gjorde 80% av jobben. Ja, for... Just det, matlaging, det er så kjedelig. Ja, vet du hva, det er, man jobber i trene, og så har lavt energi. Nettopp. Og så skal man stå der og lage mat i tillegg der, ja. Ja, nei, jeg vet akkurat også mer, hva fy faen. Så jeg var veldig heldig med det der. Ja, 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 fy faen, det ønsker jeg at jeg kunne slutte til. Fy faen. Nå er det litt pause, og så er det vel, blir det overall senere i kveld? Ja, det blir overall senere i kveld. Er du spent, eller? Jeg er veldig spent. Det er veldig mange bra. Det er det. Få se hvordan det blir. Jeg prøver å holde meg litt safe, for de andre er jo ganske bra de også. Ikke sant.
Vad gör du nå de här timmarna? Spiser du något speciellt eller dricker du eller vad? Jag försöker spisa jämnt och så dricker jag lite. Bara jag vill hålla mig lite safe så på störelser och vill inte vara allt för blöt på scen och så. Nej. Det blir väldigt spännande att se. Ja, det gör det där. Ett stort lycka till. Tusen tack. Och gratulerar. Tusen tack.